en helt spesiell dag. For i dag hedrer vi en person så kjær, en jubilant som fyller 50 år. 50 år med minne og erfaringer på vei. En reise gjennom livets mange opp- og nedture, ja og nei. Du har vokst og modnet, blitt klok og vis, og i dag feirer vi deg med en ekstra stor pris. Du er som en vin, bedre med tiden. Din visdom og erfaring har lyst opp våre sinn. Gjennom triumfe og utfordringer har du stått større. Din styrke og utholdenhet har vært imponerende og solid. I løpet av disse 50 årene har du skapt ditt spor som en dyktig kunstner med et mesterverk i ditt bord. Ditt liv har vært fylt med kjærlighet og glede, og vi er takknemlige for hvert øyeblikk som vi deler med det. Du har bygget et hjem som er fylt med kjærlighet og varme, et sted der familien alltid føler seg trygge og omfanget. Din omsorg og kjærlighet kjenner ingen grense. Du er en ekte inspirasjon, en livets vinner. Så i dag feirer vi det, og jubilant, så stråler vi en person som har beriket våre liv på alle måter, fantastisk og storslående. Vi løfter glassene våre og hever en skål på 50 flotte år, på alle minner vi har fått til i denne skål. Må neste kapittel i livet ditt være fylt med glede og lykke, med nye eventyr og opplevelser som får hjertet ditt til å lykke. Fortsett å skinne som den stjerna du er, vi er så stolte av det og alt du oppnår her. Gratulerer med den store dagen, vår kjære venn. Må du alltid være omringet av kjærlighet og velstand når du går frem. 50 år er en hvilepæl, og feire med glede og ære. Vi ønsker alt godt i årene som kommer, med kjærlighet så ærlig og ære. Gratulerer med 50-årsdagen med glede og smil. La oss fylle dine dager med fest og et varmt til jubel. For du fortjener all lykke og suksess i verden. Takk for at du er den fantastiske personen du er, kjære mor. Gratulerer med dagen, jubilant, så snill. Måtte dine 50 år være det beste, fylt med eventyr og spill. Vi løfter glasset og roper høyt hurra! Hurra! La oss feire dine dagen med glede og stort trara. Gratulerer med 50-årsdagen! Ja, kanskje jeg gjør det. Ja, kanskje jeg gjør det.